Tilbake på dere som finner plasser i lineupen der bak. Representerer nummeret deres. Flott. Tom. 13. 14. 17.
Så vidt min kjøreplan sier, Dennis, så det overhold også. Så du får bare tid til å gå ut og smile litt, og ikke stupe i kaffefatet helt enda. Du skal ut igjen i overhold om kun få minutter. Takk til dere. Takk.